Jeg fikk ordre om å sende bort kanonene fra Isegran. Ordren kom i juli 1814. Bare få uker senere ankom svenskene hit til Fredrikstad. Den arme byen ble bombardert, og bare etter få timer var jeg nødt til å overgi hele festningen. Men øya Isegran hadde en ærerik historie lenge før det. På 1700-tallet hadde selveste admiral Peter Wessel Tordenskjold sin flåtebase her ute. Her lå jo også det runde kanontårnet fra salige general Sisenjongs tid. Selv om det nok ble noen rolige år på Isegran etter at den store nordiske krig var over, dukket det raskt opp grandiose planer om å utvide festningen. I 1730-årene begynte man å jobbe, men pengene tok snart slutt. Men på Isegran fikk man da bygget et lite fort og en tørrgrav, gravde man. Og de bygget et glasi. Dette nye fortet på Isegran sto ferdig i 1742. Og øya Isegran, den var jo viktig for festningen. Her kunne man beskytte fienden som kom opp elva. Og ute på Isegran, der lå de store kornmøllene som forsynte alle festningens soldater med mel. Borte ved Nøkledypet lå det en gammel kirkegård for soldatene. Den hadde man anlagt her ute på øya for at de ikke fikk plass rundt kirken. Men i 1741 så var den allerede full, så man flyttet den over elva, bort til Vaterland. Men selv den kirkegården ble snart for liten. I etterkant av Tyttebergkrigen i 1788 døde det så mange soldater i Fredrikstad at man måtte anlegge en helt ny kirkegård ute ved Kongsten Fort. Det runde gamle kanontårnet her på øya, det brukte man ikke noe særlig på 1700-tallet. Og selv om det jo skulle beskytte både øya og festningen, så ble det stående og forfalle. Ja, det gikk så galt at i 1812, da begynte vi å rive ned deler av murverket, så det ble liggende som en stor jordhaug. Og det gjorde den da også da svenskene kom. Hadde jeg nå bare hatt disse kanonene, denne skjebnesvangre dagen i 1814.